Jeg hadde håpet at vi var i gang halv, da. Men jeg trenger 3 kvarter. Du sitter lenge. Så jeg kommer til å fortsette selv om du går. Jeg trenger 3 kvarter. Jeg klarer ikke å sove i kveld hvis ikke jeg får gitt det her. Så, nei, det som vi nå har, nå har vi sett på, ikke sant? Jeg begynte her forrige kveld med 1. Timoteus brev, da, at løftet for det livet som kommer, Guds frykten har løftet både for dette livet og for det livet som kommer. Og det er 1. Timoteus 4:8. Legemlig øvelse er nyttig til noe. Det har jeg merket det siste halvåret. For du har brukt klærne, konfirmasjonsdressen, som du ikke har brukt på 30 år, får inn på deg igjen. Men Guds frykten er nyttig til alle ting. Og den har løftet både for det liv som er nå, og for det som skal komme. Og nå har jo vi vært innom, ja, det er sånn kristens svada. Nei da, nå har vi vitenskapelig bevis fra det som kommer nå denne timen. Det er veldig rasjonelt og fornuftsmessig å følge med og tro på det som kommer nå. Er du med? Vi har vitenskapen på vår side. For hvis du ser dette, det Guds frykten har løftet for dette livet og for det som kommer, så er det klart at det er et skille, vet du, mellom det som er nå og det som skal komme. Og hva er det? Nei, det er jo nettopp døden. Døden er på en måte porten fra dette til det neste. Dette er jo Bibelen vært klar på i årtusener, holdt jeg på å si. Og da er det litt sånn at det å snakke om døden, da, 1. Korinter 15:26, den siste fienden som skal bli utslettet, er døden. Nå blir det litt sånn personlig her. I hovedsak skal jeg gi deg en personlig historie her nå, så det blir ikke så mye kjefting. Det er vi ferdig med kjeftinga. Men jeg husker når jeg vokste opp, vet du, jeg driver jo fortsatt og vokser opp, men på 70-tallet spesielt, da bodde bestemor og bestefar i Hallingdal, og de var jo pensjonister, godt voksne allerede da. Nå er det et annet sted enn i Hallingdal, men i hvert fall, de satt, ikke sant, på formiddagen da, klokka 11, ikke sant, og de sitter rundt det der respatex-bordet, vet du hva jeg mener da? Og sånn der gardin, som du har sånne som liksom går sånn, og så har du en sånn streng som er sånn der, du kan dytte ned, skjønner du hva jeg mener da? En sånn der løpe, hva heter det for noe? Det er en sånn spiral. Åja, jeg trodde det var noe annet, ja. Men, ikke sant, det går noen ned på veien, ikke sant? Og det er helt stille. Liksom, og gamle folk av en eller annen grunn har en sånn klokke som sier tikk-takk. Har du lagt merke til det? Og jeg kommer inn, ikke noe radio, ikke noe lyd, ikke sant? Og de sitter der, klokka er 11, ikke sant? Og får sett deg på poteten, ikke sant? Og, ja, klokka... Ja, og du, det er bare helt... Du merker bare liksom... Stille. Tikk-takk. Du hører den klokka, ikke sant? Og du kjenner bare døden og evigheten kommer, og du er 7 år gammel. Ikke sant? Så du liksom få på radio, få på noe TV, liksom få noe liv, liksom. Hvor er fotball? Hvor er kniv? Ut og liksom gjøre noe, ikke sant? Så det er ubehagelig å snakke om dette, ikke sant? Det vet vi jo. Døden er en fiende. Bibelen er veldig ærlig på dette. Og den siste fienden som skal bli utslettet er døden. Det skjedde egentlig på korset, vet du. Men det har ikke fått full effekt enda. Når det gjelder våre kropper. Men det, ja. Da er det noe Jesus sier her. Fordi du vil oppdage i Bibelen at Jesus møter på mennesker, og ved flere anledninger er folk døde, og Jesus vekker de opp. Her har du et sånt et eksempel. Han gjorde ikke det med alle, det var noen han vekket opp. Og da er det Maria, Martha og Lazarus, som er Jesus sine venner. Jesus var der ganske ofte. Og Lazarus har blitt syk og død. Jesus venter med vilje i 4 dager til han er ordentlig død. Begynt å råtne opp og blitt gravlagt, ikke sant? Og det lukter av det like. Og Jesus går for å vekke ham opp fra de døde. Og Martha kommer og sier, hadde du vært her så var min bror ikke død. Og så sier Jesus, jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve selv om han dør. Og hver den som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø. Tror du dette? Jeg tror det da. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men jeg tror det, vet du. Og jeg har vitenskapet på min side. Når det gjelder liv etter døden.
Så det ikke veldig fjernt å prate om det her. Men Jesus peker på seg selv som en vei til Faderen. Det, opp til nå har jeg ikke snakket noe teologi. Nå snakker jeg teologi. Dette er det jeg tror på. Helt uavhengig av hva vitenskapen måtte finne ut for eller mot og svinger hit og dit. Dette er mitt ståsted. Så det er ikke vitenskap som er min Gud. Gud er min Gud. Og han har talt til meg gjennom sitt ord. Og her er Jesus og kommer med sannheten. Så Jesus vekker Lazarus opp fra de døde, vet du. Kom ut. Så jeg sier ikke noe mer om det, jeg går ikke inn i teologien her, men det jeg bare vil peke på her, det er følgende. Den som tror på meg skal leve selv om han dør. Det er en bra løfte, er ikke det? Altså, jeg klarer ikke å få det til å bli negativt, jeg. Så hvis jeg har en skikkelig dårlig dag, verste dagen jeg kan tenke meg, så er Guds ord alltid på en måte noe som løfter meg. Og hvis jeg er virkelig langt nede, så er dette liksom det ultimate skriftstedet som gjør at korken flyter opp. For om jeg lever eller dør, så hører jeg Herren til. Da må jeg ta deg med til en historie. 1988 så ble broren min frelst. Jeg har jo en tvillingbror, Terje. Han har jo vært her, ikke preka, men han har vært i stedet. Noen av dere har hilst på han. Han ligner jo på meg, vi ligner litt. Eller jeg ligner på han, eller... Er det han som ligner på meg? Ja. Vi ligner. Men han sto fram som en bekjennende kristen i 1988. Og jeg kom da året etter 1989 inn i en menighet. Og i 1993 så gifta han seg. Gifta seg med Hege. Og i det bryllupet så var jo hele slekta. Og jeg holdt jo en tale da til broren min hvor jeg snakket om forskjellige ting. Men jeg nevnte også dette, at når han da sto frem som en bekjennende kristen på Jessheim, så er det klart at den indoktrineringen som hele Jessheim var bomba full av, er jo denne materialistiske ateismen, ikke sant? Så at når han står frem som en bekjennende kristen da, så har du slekta, du har venner. Den Judasen, han tror den er bedre enn oss. Jeg husker mine nærmeste slektinger. Er det sekt, eller er det vanlig? Sekt, det er frimenighet. Vanlig, det er statskirke. Jeg tror det er vanlig, sa jeg. Det var ikke det, vet du. Det var ikke vanlig. Det var en del av kristenheten som tror på stort sett alt som står i Bibelen. Men jeg sa litt om dette i det bryllupet, og skrøyt litt av han, at han tok støyten, og når jeg da kom, så hadde folk gitt opp og mobbet, ikke sant? Så jeg bare kom skliende inn i menigheten, og «Nei, Terje, du ser så rar ut i øya!» «Nei, sa de som stod rundt meg da, det er Aril, broren han.» «Nei, slutt å tulle, jeg ser jo at det er Terje, husker jeg da, hun heter Marit.» «Ser jo at det er Terje, så kommer broren min gående rett forbi, vet du, og hun liksom sånn.» «Ja, så det er en del sånne eksempler da, men hun tørte jo ikke å prate med meg på flere måneder etterpå.» «Men nok om det.» «I det bryllupet så er det klart at alle i det bryllupet da vet at jeg og broren min er kristne.» På en så ekstrem måte at vi til og med setter ord på det. Jeg tror det er en privatsak, sånn prater vi. Det prater vi ikke om. Jo, jeg prater om det. Jeg prater om det. Ja, og jeg sa det i bryllupet. Og vi sang jo en sang til og med. Det er første og siste gangen, for å si det sånn. For mitt vedkommende. Du synger jo, men... Ruth Lisbeth kona med. Det er faktisk hun det er stort sett bilder av her. Jeg som har malt disse bildene 20 år siden, 25 år siden er vel det her. Men året etter så får jeg da en telefon fra min mor da. 1994 er det her. Tante har fått kreft. Og mange kan tenke, hvorfor gjør Gud sånn? For de tenker at det er et endimensjonalt bilde. Gud står bak alt som skjer. Og da kan jeg opplyse deg om følgende, at Bibelen, når den forklarer vår virkelighet, så er det flere aktører enn en. Du har, tyven kommer for å stjele, myrde og ødelegge. Jeg har kommet for at dere skal ha liv og overflod. Dessuten er mennesket også utstyrt med en fri vilje. Så du trenger hverken Gud eller Satan for å få til trøbbel. Du klarer det selv. Det har jeg lagt merke til.
Men du har alltid lyst til å legge skylda på noen andre. Men verdensbildet mer komplisert enn som så. Hvis vi legger til grunn Bibelens verdensbilde, eller Jesus sitt verdenssyn, så kan du lese om det i Matteus 13. Kommer det veldig tydelig fram. At det ikke bare Gud, det flere aktører. Men jeg da i den telefonsamtalen, ikke sant? Det var jo trist å høre. Liksom, det en farlig sykdom. Ja. Men ja, det liksom tårer og det liksom leit da. At noen blir syke. Dette kan jo ende med død, ikke sant? Vel, året går. Det jo ikke sånn at du får den diagnosen, så dør du dagen etter. Så 1994, 95, 96, 97. Og jeg som da har vært en bekjennende kristen, som jeg kaller det, siden 1989, har jo veldig lyst til å formidle til tante det her. Ikke bare for at hun syk, jeg har lyst til å formidle dette til alle mennesker. Ikke sant? Og ja, vi sitter kanskje i juleselskap eller en sånn familieselskap, og du på en måte har så lyst til å formidle dette, men liksom, vi har jo litt sosial intelligens også, noen av oss. Vel ja. Det ikke så, altså, det en sånn hårfin balanse mellom frimodig og frekk, vet du, i kristens sammenheng. Og jeg merker da kanskje resten som satt i det rommet gikk ut på kjøkkenet for å hente en kake og kaffe, og så sitter tante der, og så sitter jeg der, og jeg bare merker i hele kroppsspråket hennes og alt, ikke snakk til meg om det der. Ikke snakk til meg om det der, skjønner du hva jeg mener da? Ikke si noe om det der. Det der. Ja. Det der jeg sier at jeg har sosial intelligens. Jeg trenger ikke å si noe, jeg skjønner at hun ikke åpen, vet du. Så jeg, da går det liksom, ja, så leser jeg kanskje en bok, og så tenker jeg, oi, dette burde tante få lov til å lese, liksom, det kapittel i denne boka, det kanskje er lettere for henne, liksom, å lese dette, enn at jeg vitner eller forteller henne, det blir liksom så nært, kanskje jeg kan sende en bok, at hun kan i fred og ro kan lese dette. Så jeg liksom, ja, i det jeg nesten har planlagt å rive ut det kapittelet, og skrive en liksom noen greie, og sende dette i posten, så får jeg en telefon fra noen slektinger, fra en slektning. Som sier da, ja, du, jeg må bare ringe, fordi, nå skal du høre her, at der hvor tante bor, der det noen kristne i nabolaget, og de har ringt på døra, og de helt forferdelig. Det helt forferdelig. De pusher denne religionen, prakker evig liv på henne. Skjønner du? Håper ikke du sånn. Håper ikke det du og Terje sånn som det der. Ikke sant? Så du, hvis du hadde planer om å sende den kapitlet, så mister du litt lysten til det nå, da. Skjønner du? Så året går, og så, ikke sant, som jeg sier, 94, 95, 96, 97, 98. 1998. Så det en fredagskveld i januar. Januar, februar, husker ikke helt datoen, men 1998 januar, mener jeg det var, men uten at det så veldig viktig, men januar, februar. Vi var og besøkte tante nå, hun har blitt lagt inn på sykehus, og det helt på det siste, det har gått så nedover med henne, hun helt i koma. Vi fikk ikke kontakt, men jeg vil bare at dere skal vite det, at det nå går mot slutten liksom. Det var en trist melding å få, selvfølgelig. Og han, faren min, sier da, dere trenger ikke å dra. Vi var der, og vi fikk som sagt ikke kontakt, men nå vet du det. Jeg ringer da til broren min, for da har broren min og kona hans, Hege, fått sitt første barn, Kristine. Hun ble da 25 år nå, bare for noen uker siden. Men tante har da, rett før de føder den ungen, sagt at jeg vil veldig gjerne treffe det barnet når det født. Liksom, uttrykt et ønske om å se Kristine da. Og jeg og broren min, vi ringes da, snakker sammen. Skal vi dra på sykehuset? Ja, vi gjør det. Vi vet jo ikke hva som møter oss, men vi drar i morgen, lørdag formiddag. Vi kommer da på sentralsykehuset i Oslo, det ja, eller i Oslo, Akershus, i Lørenskog, sentralsykehuset. Sia heter det vel den gangen, jeg vet ikke hva det heter nå, ja. Men Ahus, vi kommer til Ahus. Og kommer da opp i korridorene der, ikke sant, og spør etter, ja, det det rommet, ikke sant, og det to dører. Først en dør, og så 10 centimeter innenfor en dør til.
kommer inn der, ikke sant, og ser da senga, og vet jo som sagt ikke hva som møter oss, og der ligger tante lysvåken. Øya, helt som, jeg håper å si, store øyne, ikke sant? Og det hun som begynner å prate. Hun ser jo at det oss. Og så sier hun, se, der en som skal leve, og her ligger en som skal dø. Det er litt sånn teatralsk på en måte, litt sånn absurd. Det ikke det du vanligvis hører når du går inn i et rom. Ikke sant? Og så sier hun, men dere tror jo på noe mer, gjør dere ikke det? Klart vi gjør det. Både ut fra vitenskapelig bevis, og ut fra hva Jesus sier, og vår egen erfaring, og ren fornuft, og intellekt, og rasjonalitet, så tror jeg på et liv etter døden. Så, ja, så er det broren min som fører ordet, da, Terje. Så han sier, ja, vi tror på Jesus, vi tror at Jesus er Guds sønn. Det er mens vi er i ferd med å lukke døra. Ikke sant? Vi tror på Jesus, vi tror på et evig liv, vi tror at Jesus døde for våre synder. Du tror vel du også, gjør du ikke det? Så sier hun, ja, ja, jo, jeg tror jo på et vis, men jeg vet ikke om jeg tror sånn som dere da. Som om vår tro er så mye mer verdt. Så jeg sier til, eller så broren min sier, ja, tror du at Jesus er Guds sønn? Ja, jeg tror det. Ja, har du invitert han inn i ditt hjerte, eller har du tatt imot han? Har du bekjent han som Herre? Har du liksom gitt han ditt liv og fått hans rettferdighet? Har dere byttet? For det er det som er å ta imot evig liv. Du får hans liv, og han får ditt syndige. Det er på en måte noe der. Og så sier du, nei, det har jeg ikke. Ja, vil du at vi skal be sammen med deg nå? Ja, det vil jeg. Hvor lang tid har det gått nå siden vi kom inn den døra? Det har gått 10 sekunder. Eller halvt minutt da, 30 sekunder. 30 sekunder, så sitter vi på hver vår side av senga hennes, og hun sier, hold rundt meg, hold meg hardt, for hun, liksom bare det å kjenne fysisk kontakt, vet du, med levende mennesker, er en tilførsel av liv. Og hør her nå vil jeg ikke, liksom, nå snakker jeg generelt, snakker ikke om tanter liksom spesifikt nå, men generelt. Jeg skjønner ikke, vet du, at folk ikke skjønner dette når de er 5 år, 10 år, 15 år, 30 år, 40 år, 50 år, 100 år, 60 år, 70 år, 100 år, at en dag kommer du til å dø. Hør her nå, det blir fremstilt, det er et sånt, jeg tar jo liksom litt tidsånden og liksom dette angrepet. For troende mennesker blir beskyldt for å være lite relevant og veldig sneversynt. Har du hørt det? Sikker på at de folka rundt her tenker det om denne menigheten. De skulle bare visst hva vi prater om her sånn. For dette, det er ingenting som er mer relevant enn det jeg prater om nå. For relevant på hvilken måte da? Nei, disse som da sier at vi er sneversynt og lite relevante, hva slags verdenssyn har du? Jeg har snakket med dem, jeg vet. Eish, jeg tror life is hard and then you die. Livet er hardt, og så dæver du. Du har litt kult i ungdommen. Får noen unger etter hvert. Får jobb, liksom, drar til syden, og så dør og dæver av hjerteinfarkt når du er 65 år gammel, og det er sånn jeg ser på livet. Ja, og du sier at jeg er sneversynt. Jeg snakker om en evighet her. Mer vidsynt blir du ikke. Og mer relevant på hvilken måte da? Det er alle mennesker slått en gang å dø, og deretter dom. Det er bare at den som har tatt mot Jesus kommer ikke til dom. For dommen traff han på korset, ikke sant? Dette er jo evangeliet som jeg kommer til her etter hvert. Men når vi snakker om å være relevant og vidsynt, vet du, så finner du ikke noe mer relevant og vidsynt enn det jeg prater om nå. Så det er bare å tenke etter. Så skjønner du det. Vel, hvor er jeg i løpet? Jo, vi sitter da med hver vår hånd, eller vår arm, om du vil. Og vi leder tante da i en bønn, om du vil. Hvor hun da ber etter oss. Vi kan bare lese her. Romerne 10, 9-10. Dette er Paulus som formidler. Dersom du bekjenner Herren Jesus med din munn, og tror i ditt hjerte at Gud har oppreist ham fra de døde, skal du bli frelst. For med hjertet tror en til rettferdighet, og med munnen bekjenner en til frelse. Johannes 1, 12 også. Så mange som tok imot ham, tok imot Jesus, dem ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er født ikke av blod, heller ikke av kjødsvilje, heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Så vi leder henne da i denne bønnen. Jesus, jeg kommer til deg. Jeg tror du døde for mine synder. Ta mitt liv, og jeg får ditt liv. La meg få være ditt barn. Jeg gjør deg til Herre i mitt liv, sjefen om du vil, eller du er min frelse, jeg legger mitt liv i dine hender, jeg tror at du døde for mine synder. Altså,
det forskjellige måter å bekjenne dette på, men hun omfavner hvem Jesus sier at han Han døde for våre synder. Jeg tar imot det. Jeg tror på det. Korset. Hans forsoning på korset. Ja. Og så forteller jeg tante da, for at da, hvor langt har det gått nå, etter at vi har kommet inn I det rommet? Nei, vi jo, det tre minutter. Tre minutter har vi vært I det rommet, og nå vi her. Og jeg bare, som jeg sier, jeg så glad for min egen del, at jeg gjorde dette I 1989, når jeg var 24. For hadde jeg skjønt det, vet du, på Jessheim, at jeg kan ikke leve mitt liv på hva disse grevlingene driver og sier hele tiden. De har jo fart vill. Skal jeg leve mitt liv I frykt for hva den og den og den skal si? Jeg snakket med ei for, det 30 år siden, om troen på Jesus. Ja, men hva skal bridgeklubben si? Sa hun. Skal jeg si hva som har skjedd nå I løpet av de 30 årene? Alle døve! Alle døve! Ja, men hva skal naboen si? Hva skal de si på butikken? Det litt sånn frykt, ikke sant? Kure malla, altså. Jeg så glad for at jeg fant ut det når jeg var 24, jeg vet. At jeg kan ta styringen selv, og Guds frykten har løftet for dette livet også. Så hadde det ikke vært noe himmel, så hadde jeg vært kristen på grunn av det jeg har nå. Det begge deler. Du får I pose og sekk. Og dette, ja, det var sånn herlighetsteologi. Nei, det første Timoteus. Ja. Så det skal vi jo snakke om de to neste tirsdagene, løfte for dette livet. For da nå, forrige og nå, det løfte for det livet som kommer, ikke sant? Nei, jeg forteller da tante en opplevelse jeg hadde I 1992. Ganske sånn kort fortalte jeg henne dette. Men det var, da hadde jeg vært en kristen I 3 år, og mange av de, det var svært miljø, den kristne menigheten eller menigheten jeg kom inn, det var mange mennesker, og Guds ord bodde rikelig, som det står om, la Guds ord bo rikelig blant dere, så alle fløy med Bibelen og studerte den da, og det en bra ting. Men mange havna inn I åpenbaringsboka, og var veldig kranglete I forhold til Johannes åpenbaring, sånn stridigheter om endetiden og forskjellige ting. Og jeg da leste åpenbaring, dette Johannes åpenbaring, kapittel 1, vers 3. Salig den som leser, og de som hører ordene I denne profetien, og holder fast på det som skrevet I den, for tiden nær. Da, dette et løfte I Bibelen. Salig skal du være hvis du leser Johannes åpenbaring. Salig det. Salig det høyeste form for lykke, egentlig, begrepet. Så jeg sa til Gud, dette skjønner jeg ikke. Her står det at jeg skal være salig når jeg leser dette. Og her, Johannes åpenbaring, det kriger, det blod, det gør, det dyr, det masse fæle ting, vet du, vredeskåler. Og du lover her salighet. Så nå klokka 9 på kvelden, og jeg kommer til å holde på nå, til jeg skjønner hva det vil si å være salig. Jeg har hele natta. Så nå legger jeg meg på kne her I den senga, og så ber jeg deg og leser her, og forventer at du viser meg hva det vil si å være salig. Hvis du leser Bibelen med den innstillingen, så får du det du ber om. I stedet for bare, nei, nå har jeg gjort det 4 kapitler, liksom, inn der og ut der. Nei, jeg bruker hvertfall 1 time per kapittel. Fram og tilbake, gransker, ber, Gud, vis meg hva dette betyr. Jeg formidler ikke dette til tante så ekstremt nøye som jeg gjør for deg nå, det skjønner du. Det jeg formidler til deg nå, brukte jeg kanskje 3 minutter, 2-3 minutter på å formidle. Men, da kom jeg etter hvert, sånn I 2-3-tida på matta, kom jeg til åpenbaring kapittel 4. Hvor det står vers 8-11. Da det sånn, Johannes blir tatt med opp til himmelen. Han blir, kom opp hit, sier engelen, til Johannes. Og vi på en måte foran Guds trone. Dette som disse menneskene som har vært på andre siden også forteller om. Hører du? Selv om det deres vitnesbyrd. Men jeg vil at du skal se at Bibelen på en måte bekrefter og antyder dette som på andre siden. De 4 livsvesenene som har 6 vinger hver fulle av øyne rundt omkring og på innsiden. Og de har ikke hvile hverken dag eller natt, men de sier hellig, hellig, hellig Herren Gud, den allmektige, han som var og som kommer. Hver gang livsvesenene gir pris og ære og takk til han som sitter på tronen, han som lever I all evighet, faller de 24 eldste ned foran han som sitter på tronen og tilber han som lever I all evighet. Og kaster kronene sine ned foran tronen og sier, for du har skapt alle ting, og ved din vilje består alle ting, og ved din vilje ble skapt. Det vi altså leser om her, det lovsangen I himmelen. Tilbedelsen av Gud I himmelen.
Og det som skjer med meg nå, dette må du selvfølgelig, skriften her kan du ta imot, men personlig vitnesbyrd må du alltid bedømme. Men jeg sier nå hva som skjedde med meg når jeg leste dette. For ordet i Bibelen ånd og liv. Han sendte sitt ord og helbredet dem. De legedom for hver dem som finner dem. Nå siterer jeg skriftsteder. Ordet om korset en Guds kraft i frelse. Så ordet har med seg en virkelighet av det snakker om. Når jeg leser dette her da, midt på natta, hjemme hos hun gamle dame, jeg leide en hybel. Hun hadde rommet sitt rett over meg. Så jeg bodde på et kott. Det var ikke noe vindu, det var bare en seng, og så var veggene inntil senga. Så når jeg skulle legge meg ned i senga, så bare la jeg meg inn i rommet, og da havna jeg i senga. Og hun lå og hosta over meg hele natta. Jeg bodde der i to år, vet du. Fra jeg var 26 til 28, bodde jeg der. Men nok om det. Så hun ligger og hoster over. Men jeg opplever da at jeg får en åpenbaring av himmelen. Jeg får det. På hvilken måte? Jeg opplever Guds nærvær i himmelen. Det som disse folka i disse videoene snakker om. Guds kjærlighet som gjennomsyrer hele meg. Altså, jeg vet ikke hvordan jeg havna der. Jeg lå opp i senga på kne og leste Bibelen. Og så lå jeg på gulvet. Plutselig. Utenfor det rommet da. I tre kvarter. Tårene renner. Og jeg sier, om jeg dør nå, så gjør jeg ingenting. Om jeg dør nå, gjør jeg ingenting. Guds frykten har løftet for dette livet og for det liv som kommer. Jeg blir bare badet i den kjærligheten, og du blir forandret, vet du. Det er ikke sånn at det er sånn å gå på kino og le litt, og så går du ut av den kinosalen. Hele din virkelighetsoppfatning, resten av livet er på en måte, du har fått perspektiv på en måte. Det står her i Hebreerne 6, 4-5. For dem som en gang har blitt opplyst og smakt den himmelske gave, det er Jesus, har fått del i den hellige ånd, pante på vår arv, den hellige ånd som Jesus sender, og har smakt Guds gode ord, merket at ordet har gitt deg liv, når du leser og så videre, og så står det, og kreftene fra den kommende tidsalder. Det går an å smake det livet som skal komme. Det er det jeg leser ut fra det her sånn. Det er det jeg da tolker at jeg opplever det her sånn. Jeg fikk vite hva det vil si å være salig når jeg leser Johannes åpenbaring, for det en åpenbaring av hva som i det himmelske. Ikke gråt, ikke sorg, men vi skal være der med Gud i all evighet. Ja. Så jeg fikk vite, jeg ba, vis meg hva det vil si å være salig når du tar vare på dette. Nei, Johannes åpenbaring mer enn noe annet håpet til den kristne vi skal over der. Romerne 8, 18 også, for jeg er overbevist om at lidelsen i den nåværende tid for ingenting å regne sammenlignet med den herligheten som skal bli åpenbart på oss. Paulus ble jo rykket inn i himmelen. Han sier at han, om han var i legeme eller ikke, vet han ikke. Men jeg ble jo ikke det, jeg fikk bare en liten smak av det på Høybrotten i den murbygningen som hun eide, og jeg leide et rom der, ikke sant? Åpenbaringen 21, 4. Gud skal tørke bort hver tår fra deres øyne. Døden skal ikke være mer. Heller ikke sorg eller gråt eller smerte skal være mer. For de første ting er borte. Dette formidler jeg da til tante. Selvfølgelig mye kortere enn jeg gjør nå. Og hun sier da til meg følgende. Ja, jeg håper Gud har tatt meg imot. Jeg har jo gjort så godt jeg kan. Hørte du den setningen? Da, hvis noen sier det til deg, og du er kristen, da bør du ringe en rød bjelle. Eller rød bjelle, er det det? Lyse en rød varsellampe, eller ringe en rød bjelle. Ja. Nei, jeg skjønner at hun ikke har skjønt hva dette er. For her er det alle religioner i verden har dette som et ideal. Du prøver å gjøre det så godt du kan, og så når vi da en gang dør, så får vi se om det har vært bra nok. Det ikke den kristne tro. Den kristne tro følgende. Jesus kom fra en hellig posisjon i himmelen. Han var ett med Faderen. Kom inn i verden og møtte oss der vi var. Og så har han hentet oss dit han er. Så alt dette av Gud. Det av ham at vi i ham. Vi hans verk. Og dette kommer fram i Efeserne 2, 8-9. Jeg hadde jo med meg Bibelen, vet du. Og tante var såpass klar og hva skal jeg si, styrka, jeg vet ikke hva, i komavagen før, men nå var hun liksom veldig til stede. Så jeg ba henne lese dette selv.
For av nåde er dere frelst ved tro, det er ikke av dere selv, det er Guds gave, ikke av gjerninger for at ikke noen skulle rose seg. Og er det noen som har hatt grunn til å rose seg, så er det min tante, vet du. Hun var født da, rett før 2. verdenskrig. Faren min ble født i 1940. Han lever på Jessheim. Men hun da, 3 år eldre, mener jeg det var, cirka 3 år eldre. Og moren deres døde i 1947, når faren min var 7 år gammel. De vokste opp da på en bondegård på Vestmarka, rett etter krigen. Veldig vanskelig å vokse opp. Lite mat. Det var ikke noe SFO. Det var ikke noe liksom sånn i NAV. Så hva skjer? Nei, her skal det vaskes, her må det gjøres ting og tang, ikke sant? Og moren er død, og tante da, 10 år gammel, hvem er det som må ta de huslige sysler? Nei, det var jo, sorry, men sånn var det på den tiden. Det var liksom kjønnsrollemønster og så videre. Hun kunne etter hvert ikke få barn selv, så hun adopterte 2 stykker, og fostret de til å bli fine, flotte mennesker. Når vi har vært på besøk hos henne, aldri et vondt ord om noen, så er det noen som fortjener evig liv, så er det henne. Og dette uttrykker jeg til henne, da, sier det til henne når hun ligger der. Og så viser jeg henne Efeserne 2:8-9. Av nåde er det frelst, ved tro. Det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Så Jesus er en gave som du nå har tatt imot ved tro, og det er det som tar deg til himmelen. Ikke dine gjerninger, selv om vi tror på å gjøre gode gjerninger. Ikke for å bli frelst, men fordi vi er der. Ikke sant? Det er viktig å få med. Men det jeg gjør da, det er at jeg kler på henne det som Efeserne 6 snakker om, rettferdighetens brynje. Ikke sant? Paulus snakker om å ta på den fulle rustningen. Rettferdighetens brynje, hva er det? Det er det ordet i Bibelen som forteller deg at du er frelst av nåde ved tro. Dette er skrevet for at du skal vite at du har evig liv. Du som tror på Guds sønns navn, og for at du skal fortsette å tro på Guds sønns navn. Den som kommer til meg skal jeg slett ikke støte ut. Ingen skal rive dem ut av min hånd. Hva skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus? Død, trengsel, angst, nakenhet, sult, sverd, nei, ingenting. Romerne 8. Nå siterer jeg skriftsteder. Men jeg kler på henne dette, for jeg vet at nå må vi snart dra herfra. Og hvis jeg da hadde sagt til henne, ja, jeg håper Gud tar meg imot, liksom, jeg har gjort så godt jeg kan, ja, det får vi håpe. Vi har vært i en setting nå de siste dagene, eller i den siste, hvor på en måte teologien mer og mer har vært liksom sånn, prøve å så tvil om menneskers frelse. Og du får ikke meg med på det, vet du. Ja, uten å si for mye, men det er alltid noen som skal så tvil om frelsesvisheten. Jeg husker når Ruth Lisbeth, vi ble jo sammen i 1990, da hadde hun radio- og TV-program i Oslo. Og hun inviterte meg til å være med å lage radio og TV, og jeg sa ja. Vi ble jo sammen da, kort tid etter det. Det skjønner du. Hvis du sier ja til å lage kristen radio og TV, så blir du sammen. Ja. Men vi satt det var vel tirsdagskvelden vi hadde de radioprogrammene, og så hadde vi opptak av TV på fredag, og det ble sendt i helga til hele Oslo. Så når vi gikk i Oslo sentrum, så var det liksom, der er de der, liksom. Så det viser seg at folk så på kristen TV, da. I det skjulte. Ja. Men jeg... det radioprogrammet, og det var en som ringte inn. Og han så irritert på meg, da, for at jeg kunne påstå noe så fælt at jeg var frelst. Det vet du ikke. Det er noen skriftsteder de misforstår. Jeg kan ikke gå inn i det nå. Men jeg slo opp, ba han, liksom, er du kristen? Ja, det er jeg, liksom. Ja, det merket jeg jo. Av det milde sinnelaget ditt. Jeg sa ikke det, da, men jeg tenkte det. La oss slå opp i 1. Johannes 5, vers 11-13. Dette er vitnesbyrdet, at Gud har gitt oss evig liv. Og dette livet er i hans sønn. Den som har sønnen har livet, den som ikke har Guds sønn har ikke livet. Dette har jeg skrevet til dere som tror på Guds sønns navn, for at dere skal vite at dere har evig liv, og for at dere skal fortsette å tro på Guds sønns navn, står det videre her. Så Gud, det å si at du ikke vet at du har evig liv, det er ikke ydmykhet, det er rett og slett uvitenhet. Og den usikkerheten man sår om frelsen, det er egentlig et uttrykk for at man bygger frelsen på egne gjerninger og ikke på Guds nåde. Hørte du hva jeg sa nå? All sånn usikkerhet når det gjelder, er jeg verdig, fortjener jeg det? Nei, velkommen til klubben, det er ingen av oss som har fortjent det. Alle er vi skyldige. Alle fortjener vi å ikke komme dit hvis det var opp til oss. Men det gjelder å forstå Guds frelsende nåde.
ved troen på ham, ikke av oss selv for at ingen skal rose seg. Så jeg hjelper tante å lande inn I en frelsesvisshet. For da kommer disse sykepleierne inn, ikke sant? Og de skal sette noen sprøyter og medisiner, og vi går ut, da har vi vært der I 3 kvarter. Det var veldig lenge, ikke sant? Og vi har snakket med henne, ledet henne til Jesus. Det viktigste hun har gjort I hele sitt liv skjedde der sånn. Og vi går ut av det rommet. Eller, ja. Og dette lørdag ettermiddag, eller lørdag formiddag, litt ut på ettermiddagen nå. Jeg drar hjem, og jeg jobber jo da som tegner. Hadde da på den tiden ganske mye jobb. Deadliner, og jobber da resten av lørdagen, litt på søndagen, mandag, tirsdag, onsdag. Kommer, jobber hele torsdag. Og sånn på torsdag ettermiddag, på kvelden, så jeg liksom ferdig med disse tegningene. Og jeg sitter jo og tenker på tante hele tiden. Ikke sant? For vi har vært der på lørdag. Og hun død? Lever hun? Hva skjer? Ikke sant? Og jeg har ikke snakket med noen, ikke foreldrene mine, ikke broren min. Men jeg hører da en stemme på innsiden. Hva slags stemme det? Den hellige ånd. Ser du her at dette, den som har sønnen har livet? Vi leste I stad, liksom, smakt den hellige ånds gave, leste vi. Smakt Guds gode gave fra himmelen, Jesus, og den hellige ånds gave. Altså en kristen som har tatt imot Jesus, har fått Guds ånd på innsiden. Så den personen som vi møter I himmelen, som har skapt hele universet, han har jeg direkte kontakt med, vet du. Det var da veldig blæret å påstå noe sånt. Nei, dette det dreier seg om. Å kjenne Faderen og Sønnen. Vårt samfunn med Faderen, Sønnen og den hellige ånd. Så Jesus sier, mine får høre min røst. Så når jeg da hører en stemme, dra på sykehuset nå, dra på sykehuset. Jeg hører ikke hørbart, det her inne. Dra nå. Og jeg begynner å argumentere, jeg kan ikke dra dit nå. Jeg sånn tantunge, hun har jo mann og barn selv, ikke sant? Og vi liksom litt sånn ute I periferien. Men jeg klarer ikke å la være. Jeg setter meg I bilen og drar opp til Ahus. Og da var parkeringsplassen rett utenfor inngangen. Nå det jo bygd en sånn parkeringshus. Litt lenger nede I veien der, men parkerte der. Når jeg kommer opp på den parkeringsplassen, så ser jeg I speilet på bilen da. Jeg hadde en Honda CR-V på den tiden. Så ser jeg en annen Honda CR-V I speilet. Hvem det? Det broren min. For vi har gjort det stort sett de samme valgene I livet, bortsett fra kone da. Men vi har liksom kunst- og håndverksskolen, vi har liksom masse ting jeg kunne fortalt som helt sjokkerende. Jeg lå på sykehus fra jeg var 50, jeg var 7 år, ja, I Stavern. Og vi så hverandre kanskje en time I uka, søndag, hvor det var visittid. Men da hadde han liksom, ja, det ringte disse sykepleierne, ja, vi kommer og besøker han på lørdag, ikke sant? Nei, på søndag. Og vi har en overraskelse å fortelle, noe som litt sånn spennende, ok. Og jeg har også noe å fortelle for det som litt overraskende og spennende for dem. For jeg har da mistet min første tann. Ikke sant? Så viser seg at det han hadde å fortelle til meg, og jeg hadde å fortelle til han, det at vi har mistet samme tanna på samme klokkeslette den samme dagen. Da går den biologiske klokka ganske jamt da. Så hvis jeg får en telefon nå at han har død av hjerteslag, så blir jeg litt nervøs. Men han kommer opp på den parkeringsplassen samtidig med meg. Og hvorfor det? For Gud har sagt til ham at han skal dra også. Skjønner du? Vi ledet av Guds ånd. Ja, det vet jeg. Det har jeg aldri hørt om. Nei, da får vi begynne å lese Bibelen. Dette realiteter av ting vi snakker om. Bibelen snakker om at noen mennesker fremmede for livet I Gud. I Efeserbrevet. Fremmede for livet I Gud. Men det går an å bli kjent med livet I Gud. Det det vi invitert inn I, ikke sant? Så vi kommer opp der, og der det jo sånn pårørende rom, det første rommet på venstre hånd, der det liksom, for på disse avdelingene ligger jo folk til de dør, ikke sant? Så vi går jo på vei bort til rommet til tante da, for det ingen I korridoren, ikke sant? Men så står den døra på gløtt, og så ser vi inn, og så ser jeg mora mi, faren min, mann til tante, hennes 2 barn, og tantes første barnbarn, og presten. Presten der. Og mora mi sier, dere her nå? Hvem det som har ringt til dere? Gud! Sa ikke det, vet du. De hadde jo blitt sjokka, ikke sant? Fremmede for liv I Gud. Ateistisk, materialistisk ideologi. Selv om du kjenner dragen, bare fornekter, ikke sant? Men jeg sier ikke dette som et angrep, for å si det sånn. Jeg bare forklarer hvordan situasjonen Nå går jeg litt over tida, men det din skyld for at du kommer ikke til tida. Går det greit? Jeg må fullføre det her. Det full frihet til å gå
Så jeg sa, jeg må bare få... Så ingen bad feelings hvis noen må gå for noe. Nå er vi liksom et par minutter over. Men og så sier de, tante døde for 5 minutter siden. Da var vi på parkeringsplassen, ikke sant? Og presten da, sier noen, da er de på vei inn til tante, ikke sant? Og vi kommer jo der da. Jeg opplever at jeg var ledet av Gud og dra dit. Og vi kommer inn, og da ligger tante i senga, ikke sant? På det rommet. Og jeg kjenner ikke henne igjen, jeg vet. Akkurat som dødens grep har gjort så virkning i henne, at jeg liksom, det er bare... Og jeg merker med en gang at når jeg kommer inn der, så er det et skall. Det er et skall som ligger der. Og dette er 2. Korinther 5:4. Derfor setter vi vår ære i å være til behag for ham, enten vi er hjemme hos Herren eller i legeme. Hørte du alle disse vitnesbyrdene av disse som har vært på andre siden? De sier at der var jeg hjemme. Jeg vil ikke tilbake. Jeg har mann, barn, 4 barn. Jeg vil ikke. Og hun, siste rygg. Mary, ja, et eller annet. Men liksom, selv om hun elsker de overalt på jord, hun var sjokkert over at hun ble sendt helt tilbake, og var skuffet over at hun kom tilbake til dette livet. Så jeg vil bare, du skal merke til følgende, at enten vi er hjemme hos Herren, eller i legeme, med andre ord, så lenge vi er her, så er vi på bortebane. Har du den tilnærmingen til livet? Det gjør at det ting du møter i dette livet ikke er så ille allikevel. For vi er på bortebane, vi skal snart hjem. Hvis du er vant til å lese IKEA-katalogen og se nyheten, sporten og været, så er det klart at når jeg bretter ut dette sånn som jeg gjør nå, så blir det litt wow, jeg skjønner ingenting liksom. Men jeg håper du skjønner da, i hvert fall litt. Eller at vi sammen kan skjønne, for jeg påberoper meg ikke å skjønne fullheten av dette i det hele tatt. For å si det sånn. Men jeg tror på dette. Jeg tror helt og fullt og fast på at jeg skal se tante igjen. Jeg skal se bestemora mi igjen. Ja. Og mange andre. Men da sier presten, la oss be Fader vår, og vi ber Fader vår, ikke sant? Rundt der. Det er han som ber, ikke sant? Og alle, ikke sant? Ja, høflighet, så mumler man et eller annet som ingen skjønner, men han ber Fader vår. Og så sier presten følgende, hun sa hun skulle til himmelen. Hun sa hun var frelst. Hun sa hun tilhørte Jesus. Altså akkurat som han var helt sjokkert over at hun visste hvor hun skulle. For det må du jo være klar over, følgende fakta, at hvis du er sykepleier og jobber på et sykehus i Norge, og begynner å snakke til mennesker om Jesus, da kommer Dagblad, da kommer VG, da kommer hysterie, krenkelse, overgrep mot min døende mor, prakke denne religion på oss liksom. Hører du? 3 religioner over huet på oss. Så han var sjokkert at hun visste hvor hun skulle, for at de fleste han følger går i det uvisse. Ikke sant? Så, derfor setter vi oss vår ære i å være til behag for ham, enten vi er hjemme hos Herren eller i legeme. Og da når presten sier dette, så er det noen av den gruppa som jeg nå har forklart deg, som da sier med følgende tonefall og stemme, jeg hører du sier det. Jeg hører du sier det. Jeg hører du sier det. Slutt å snakke om det der til meg. Ikke snakk om det der. Det er det er et uttrykk for, ikke sant? Jeg hører du sier det. Slutt å snakke om det der. At hun kom til tro og er i himmelen. Det der tror jeg ikke noe på. Prakke religion på oss. Ja. Så hvor han er, vet ikke jeg. For han er død nå. For det vi må være klar over, det er at den som har sønnen har livet, den som ikke har Guds sønn har ikke livet. I alle de eksemplene jeg har tatt her, når det gjelder de som har vært over på andre siden, så har jeg selvfølgelig bare tatt de positive. Det kryr av eksempler som har vært et annet sted. Men som det er nød og neppe kom tilbake, og de advarer mot det. Jeg er ikke sånn skremselsforkynner, det skjønner du. Men Jesus snakker om dette. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Så det er 2 utganger av livet, hvis vi legger til grunn Jesus sin ord. Er du med? Får jeg lov til å spille 1 klipp helt til slutt, og så bare lese 3 skriftsteder? Da må jeg... hente opp
denne igjen. Nei, jeg har sagt, jeg sa det i stad, at han fikk ditt liv, du fikk han. Jesus på korset blir gjort til synd. Og dette budskapet, det er kjernen i evangeliet, ikke sant? Jesus og han korsfestet. Dette er omtalt i Bibelen som en dårskap. Det er idioti. Gud har bestemt at mennesker skal bli frelst ved denne dårskapen. For Guds dårskap er visere enn menneskene her. Hvorfor har Gud gjort det sånn? Nei, spør han. Jeg bare ser at det vi har med å gjøre, det harmonerer med virkeligheten. Og her har, dette er et maleri som jeg har malt. This blood is for you. Når malte jeg det? Det malte jeg på en gudstjeneste. Det er 2 ganger 3 meter. Jeg malte det på en gudstjeneste, 45 minutter. Og jeg inviterte TV 2 til å komme og filme meg. For ingen kristen kanal ville komme og filme meg. Jeg skal ikke nevne navn, men jeg ringte alle, vet du. Alle kristne kanaler i Norge. De ble bare irritert over at jeg kunne være så håndmodig og invitere de til å filme meg. Når jeg malte dette. Men TV 2 kom, vet du. Så jeg skal spille det 1,5 minutter, og så er det 3 skriftsteder, og så er vi ferdig. Ok? Illustratøren Arild Sæther har designet reklameplakater og sjokoladepapir. I dag hadde han en ganske annen oppgave. Han skulle male Jesus på korset i løpet av pastor Åge Åleskjærs 3 kvarter lange tale i Oslo Kristne Senter. Det som gjorde at jeg fikk denne ideen, det var et skriftord som står i Bibelen, hvor Paulus forteller om at han har malt Kristus for menighetens øyne da, gjennom forkynnelsen. Og da tenkte jeg at her kan vi gjøre det ikke bare med forkynnelse og ord, men også konkret. Da. Som reklameillustratør er Arild Sæther vant til korte tidsfrister. Men å male 2 ganger 2,5 meter med Jesus på korset i løpet av 45 minutter er nok litt i overkant. Jeg har malt ferdig små detaljer som ikke utgjør noen stor del av bildet. Det har jeg malt ferdig, tatt over plastikk og malt hvitt oppå. Så at når jeg da etter hvert som jeg maler, så vil jeg rive av de små bitene, og så vil de detaljene tre frem. Vet du at Jesus, han ble torturert psykisk? Når de satt en tornekrone på hans hode, så er det symbolsk at den sitter rundt sinnet, rundt tankene, rundt din sjelelige tilstand. Når han henger på korset, så er det klart det ser ut for hele verden som om det var et nederlag. Men det nederlaget, det var egentlig en veldig seier. Men det må man nesten høre prekena for å skjønne. Ja, og det sa jeg litt om i stad. Han fikk din synd for at du skulle få hans rettferdighet. Han tok straffen for mine synder. Så at jeg ved troen på han har avgang til Faderen. Og la meg bare lese, for hør nå. Jeg tror at den Jesus du ser her, det er han som møter deg og meg på andre siden. Og hvis det stemmer, at det er den samme Jesus, da bør vi høre på hva Jesus sier her. Det er jo logisk. Johannes 3,16, jeg siterte det i stad, eller noe nettopp. For så har Gud elsket, på denne måten har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Johannes 4,6 også. Sitter Jesus og spiser påskemåltidet, ikke sant? Vis oss Faderen. Vis oss Faderen, det er nok for oss. Så sier Philip, ikke sant? Så lenge har jeg vært hos dere, og enda kjenner du meg ikke, sier Philip. Den som har sett meg, har sett Faderen. Jesus sier at jeg er ett med Faderen. Den som har sett meg, har sett Faderen. Og Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Det er veldig intolerant å si. Men er det sant? Ja, det var jo intolerant. Jeg husker vi har nevnt litt om den humanist, eller jeg skal ikke humanistisk, men postmoderne relativismen. Du har din sannhet, og jeg har min sannhet. Jesus sier nei. Det er ikke sånn at det er individuelle sannheter. Det finnes én objektiv sannhet, og det er meg, sier han. Det er litt sånn håmodig å si. Hvis du ikke er det, mener jeg. Men hvis du er det, så er det jo sant. 2 + 2 = 4 er veldig intolerant. Ja, det er det, men er det sant? Ja. 2 Korinter 5:18-19. Alt dette er av Gud, han som forlikte oss med seg selv ved Jesus Kristus, og gav oss forlikelsestjeneste. Det er det jeg sa, av nåde. Dette er noe Gud og Jesus har ordnet.
For Gud var i Jesus og forlikte verden med seg selv, så han ikke tilregner dem overtredelsene deres, og har lagt forlikelsesord ned i oss. To skriftsteder til jeg skal lese, og så sier vi at det holder. Vi snakker her om å bekjenne Jesus, ta imot Jesus, bekjenne hans navn, ikke sant? Ta imot Jesus. Da vil jeg bare vise deg to skriftsteder på hvordan dette ble gjort blant de første kristne. For det er ikke så ofte du hører, vet du. Hvordan er det dette ble praktisert fra pinsedag og utover resten av apostlenes gjerninger? Hvordan er det mennesker ledet andre mennesker til Jesus? Hvordan var det de tok imot Jesus og korset og det Jesus har gjort for dem? Det er en løype som du vil se hver gang evangeliet blir forkynt, så er det denne løypa. Og det er følgende. Apostlenes gjerninger 2:38, det er pinsedag. Da sa Peter til dem, omvend dere og enhver av dere, la seg døpe på Jesu Kristi navn til syndens forlatelse, og dere skal få den hellige ånds gave. Så den byttehandelen skjer i forbindelse med denne bekjennelsen som de leder mennesker til. Apostlenes gjerninger 22:16. Dette er Paulus sin dåp som kommer her. Og nå, hva venter du på? Ananias kommer til. Stå opp og bli døpt og få vasket bort syndene dine i det du påkaller hans navn. Så mennesker i apostlenes gjerninger ble ledet til å bekjenne Jesus i det de lot seg døpe. Dette var frelsesveien for de første kristne. Og ved det så blir hele korsets realiteter din. Det er der byttehandelen skjer. Det er der du får syndens tilgivelse. Korsets realitet blir realitet i ditt liv gjennom denne veien. Nå kunne jeg fortsatt å undervise om dåp her, det skal jeg ikke gjøre. Jeg bare er frimodig og sier dette er den måten som de ledet mennesker til i apostlenes gjerninger. Da er jeg ferdig med denne runden, løftet for det kommende livet. Kommer vi til å kjenne hverandre igjen i himmelen? Absolutt. Det går programmer på TV, vet du. Åndenes makt, har du hørt om det? Er det sånn at når du er i himmelen, så er det kald gufs, og der er det broren min, liksom? Da kjenner kald gufs, er broren min. Er det sånn at hvis du dør som et foster i mors liv, så svømmer du rundt som en amøbe celleklump i all evighet? Nei, det er ikke sånn. Hvis du dør som en 110-åring, med rullator og du ser som en morken treflis i hele kroppen, er det sånn at du kommer til å ha det utseende i all evighet i himmelen? Nei, absolutt ikke. Hun som var blind og møtte disse handicappa barna som hadde dødd før henne, husker du henne fra forrige gang? Hun sier, they were in their prime. De var på høyden. Hva nå enn som ligger i det. Friske, raske, vitale. Det er ikke alder på den måten i himmelen som vi har her. Jesus var 30 år når han dro. Når en lite barn drømmer om når han blir voksen, og en olding ser seg tilbake, så møtes de liksom sånn. 30 år da. Det er gjort undersøkelse på dette. Nå sier jeg ikke at man ser ut som en 30-åring i himmelen, men vi kommer til å kjenne hverandre igjen. Unnskyld, det var godt ment. God tur hjem. Vi håper vi ses neste tirsdag. Da er det noe nytt.